Søkte du selv, Kenneth? Jeg søkte ikke aktivt, og så før den situasjonen med Paco oppstod, så hadde jo jeg og Morten faktisk avtalt en fotballprat, for vi har jo snakket litt fotball mens når han har vært i Danmark og vært på oppdrag for Odd, og jeg har vært på oppdrag for AGF, så vi hadde avtalt en kaffekopp der vi skulle diskutere litt fotball, og det var som sagt før Paco gikk til hekken, så var det jo litt endring på den samtalen. Paco gikk til hekken, det deilig å si det, vet du. Så det var der det startet, og det var vel det første frøet, kan du si, da, i en prosess, som Morten sier, som var veldig givende for min del også. Det var mange møter, og det var mange gode diskusjoner med både Morten og den arbeidsgruppa som var der. Så uansett om det ikke har blitt det ble, så ville det vært en inspirerende prosess for min del i hvert fall.